God morgen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til en helt ny vlogg. I dag er vlogg 197, og jeg er på The Juice Free sammen med Marcus! Marcus Games, hva skjer? Ikke noe. Har du begynt å spise? Ja, jeg er sulten. Har du gøtt? Ja. Vi skal nå hamre i oss en acai bowl. Noe som er veldig, veldig godt, som dere har sett i vloggene 1000 ganger før. Hei, hei! Er du klar for å gå opp til Frognerparken? Ok. Ja. Ja. Ok, hvor er vi nå? Frognerparken. Det er Frognerparken, og jeg har... Jeg har sikkert vært der en eller annen gang opp gjennom tidene mine, men jeg har ikke husket å ha vært der. Og det blåser litt, da. Men der, er det fint her, eller? Jeg synes det er vilt, jeg har ikke vært her før. Ja, ja. Samme av det. Kommer det masse jenter. Se her sammen, Synetagen har mistet en hånd. Så den var satt på en erstatning. Stakas Synetagen. Oi, han har en liten tiss. Skal vi ha live reaction på disse rare greiene her da? Her ser vi da to menn som koser seg med hverandre. Spørsmålet er, har de sex? Nei, det har de ikke. Ja, så Frognerparken er veldig fin. Nå skal vi på butikken, for han skal kjøpe seg alkohol. Han har hatt den, så det går bra. Men vi driver egentlig bare å gå rundt, snakker, utforsker Norge. Norge, Oslo. Ja, ja. Det blåser veldig. Skål! Hello guys! Hello guys! Mariah! What's up? Hvordan har dagen vært, Maria? Veldig fint. Har den egentlig? Dette er den beste dagen i hele sommer. I dag er det en fin dag, jeg har vært med Thea. Hei, hei Thea! Ja, dette har vært den beste dagen i hele sommer. Har du? Hei Thea! Jeg heter Nicolai! Hei! Hva er det lenge siden da? Ja, det er det. Where are we going, Thea? Lillestrøm. Lillestrøm with this train. We're going on this train in our favorite room. Okay. There is something wrong with you guys. Look, Maria, I went shopping. Jeg kjøpte melk og smør og Mountain Dew og Bueno. Er ikke du stolt av meg? Veldig. Jeg kjøpte smør til deg. Wow. Jeg fortjener et takk. Fordi at, tusen takk, Henning, for at... Vær så god. Jeg hadde ikke fått smør, fordi jeg må ha det siden. Hvor Martin er her? Hallo! Bare stå og steg, vi tar bare på sånn musikk. Hva spiller du musikk på? Det er dritkul musikk, wow. Og du smiler og sånn, er glad og liksom later som jeg har det kult og sånne ting. Det er det. Kult. Det har vært en rar og kort vlogg og litt sånn vimsete overalt egentlig. Men jeg håper du i hvert fall har satt pris på en sånn typisk gammel Henning-blogg igjen. I morgen så er det behind the scenes av vlogg 200. Så håper jeg du gleder deg til det, så vi skal komme innom i morgen også. Ikke sant til Maria, ikke sant? Du må komme inn i hverdag. Yeah. Fett. Uansett. Jeg setter jævlig stor pris på at dere så på dagens vlogg. Hvis du likte den, ta så inn en tommel opp, for at jeg setter alltid så stor pris på det. Har du lyst til å fortelle noe fantastisk eller si noe om videoen, så kommenter oss den for. Uansett, vi ses igjen i morgen klokken... mellom 14 og 15.00. Ah, det er sånn, hultete bulter. Uansett, vi ses. High five.